Dette bokbladet er nesten 900 år gammelt. Det kommer fra en messebok, et missale, fra litt etter midten av 1100-tallet. Messebøkene ble brukt av presten under gudstjenesten og inneholdt bønner, sanger og lesinger på latin for messefeiringen. I middelalderen var messebøkene faktisk den vanligste boktypen her til lands. Men denne boka fikk altså ikke eksistere videre i sin tiltenkte rolle og opprinnelige form. Og faktisk er ingen av de flere tusen håndskrevne messebøkene fra middelalderen i Norge bevarte intakt som hele bøker. Trykkekunsten og reformasjonen i 1537 bidrog til at de håndskrevne missalene og andre bøker til kirkelige bruk framstod som gammeldagse, og de gikk etter hvert ut av bruk. Men pergamentet, materialet som disse bøkene var laget av, var solid og sterkt og kunne gjenbrukes til ulike formål, ikke minst innbindinger av protokoller eller trykte bøker. På den måten har vi fragment fra flere hundre messebøker på samme måten som dette. Disse bidrar til viktige kunnskap, ikke bare om liturgi og religiøse praksis, men også om bokimport, bokproduksjon og internasjonale miljø og nettverk. Selv om deler av innholdet er uvanlig og kan kobles til England, er dette ikke typisk engelsk håndskrift, hverken i utformingen av skriften eller i den oransjerøde fargen som er brukt i initialene. Det som også er litt snodigt, er at en så dyktig og trente skriver som dette har såpass mange feil i den latinske teksten, med ord som ikke finnes, og grammatiske feil som gjør teksten krevende å tolke. Når innhold, skrift og utsmykning peker i litt ulike retning, håper vi at pergamentet kan komme til hjelp. Naturvitenskapelige analyse av pergamentet er en viktig del av det nordiske forskningsprosjektet Codicum, som fikk støtte av ERC i fjor. Pergament er nemlig laget av dyrehuder. Og dette bladet er sannsynligvis laget av kalveskinn, som var det vanligste materialet for bøker i Nord-Europa. Jo lenger nord i Europa en kommer, jo mer dominerende blir kalv, mer enn sau og geit som var vanligere i sør. Flere hundre kalver kunne gå med til en bok, avhengig av størrelse. Så en middelalderbok er biologisk materiale med sitt eget DNA, bokstavelig talt. Gjennom analyse håper vi å kunne hente fram mer informasjon om det dyret som ble til messebok, og dermed få mer kunnskap om hvor og hvordan blant annet denne boka ble produsert. Dette bladet har sin egen historie. Det har tjent prester under messefeiring, det er tatt ut av bruk og gjenbrukt, før det kom inn i en samlingskontekst her i Bergen. Dette bokbladet ligger nå trykt i UB sitt magasin, men kan fortsette oss å lære oss nye ting, og leve videre som en materielle forbindelse til fortiden.